Takk for invitasjonen til å komme igjen bort til Færøyene. Så jeg pleier å si det at når du blir spurt en gang til å komme, det er nåde. Og når du blir spurt andre gangen, så er det nåde over nåde. Og hvis du blir spurt tredje gang, så er det tradisjon. Men vi så tilbake på turen vi hadde her for et år siden, og nå er det Jeffrey her som har satt opp temaer og sånn, så da må jeg bare være lydig og preke det han sier. Sånn er det. Færøysk, det er vi begynner å forstå det når vi ser at det er skriftlig. Det er et veldig interessant språk. Det er jo egentlig gammelnorsk. Når jeg er i Danmark, så sier jeg det at dansk, det er egentlig norsk, men de sier det feil. Og vi er ganske mye i Danmark og har møter. Så nå i sommer så har vi vært i Sverige og talt på stevner, og flere stevner i Norge, og var just i Danmark, og nå er vi på Færøyene. Så nå etterpå så skal vi ha litt ferie, og det ser vi frem til. Jeg hadde en god venn nede i Israel, han heter Moseben Smul. Han var gift med en norsk dame, og Moseben Smul, han spilte trekkspill, og han satt der på Beit Norvegia og spilte. Og så sier han, Gordon, du må lære hebraisk. Ja, hvorfor det? Det er ikke lett med hebraisk, sa jeg. Jo, sa han. Du må lære deg hebraisk, for det er det vi skal snakke i himmelen, sa han. Ja, hvordan vet du det? Jo, det tar en evighet å lære det, sa han. Så det var grunnen. Tema i kveld, hvilken rolle spiller Israel like før Jesu gjenkomst? Vil du få fram noen plansjer? Skal jeg bare nevne hvis du får fram det? Når det gjelder tema som vi løfter fram i møtene, så er det viktig å være klar over at Bibelen er en mektig profetisk bok. Det er nødvendig for deg og meg at vi skjønner at Bibelen er ikke bare en historisk bok, men en mektig profetisk bok. Og alle profetiene og alle forbildene som vi har i Bibelen, de står i Gamle Testamentet. Det er derfor det er nødvendig å kjenne hele Bibelen. Før jeg går inn på det, skal jeg bare nevne, når det gjelder det norske ordet Israel, så har vi et tema, evangeliet til jødene og profetordet til menighetene. Og når det gjelder det norske ordet Israel, skal vi se, vil du hjelpe å trykke en gang der nede, så han kommer i farta? Så ser du, vi er en tverrkirkelig bevegelse. Vi har mange prosjekter i Israel som vi er med å støtte. Og alt dette nevnte jeg litt av sist. Vi har en promo som vi heller skal kjøre i morgen kveld, hvor du får litt mer forståelse av hva vi holder på med. Når det gjelder da tema som vi skal løfte fram, så skal vi slå på Bibel i første krønikerbok. Første krønikerbok, og der leser vi i det 17. kapittel, og vi leser der i vers 21 og 22. Første krønikerbok, det 17. kapittel, vers 21 og 22. Og der står det slik: Hvor finnes det på jorden et eneste folk som ditt folk som Israel? Et folk som Gud kommer fred ut, så det skulle være hans eget folk. Du gjorde det for å vinne deg et navn med store og forferdelige gjerninger, ved å drive ut hedningerfolk for ditt folk som du fredde ut fra Egypt. Du satte ditt folk Israel til å være ditt folk, og hør hva det står, til evig tid. Og du, Herre, er blitt deres Gud. Så ber vi om nåde, Herre, visdom, at du vil fortale til hjertene, gjøre ordet ditt levende, og la den enkelte som er kommet inn her på Misjonshuset i denne kveldsstund få lov til å oppleve at ordet åpenbares, og vi får skue lys i ditt lys.
Så gir du nåde, Herre, og så hjelper du oss i denne kveldsstund, og jeg ber om visdom og nåde og hjelp fra deg. Amen. Når det gjelder Israel, vil du trykke en gang til, så kommer frem det neste bildet. Når det gjelder Israel, så vet vi at dette landet har Gud veldige planer med. Israel er det lovede landet, og det er Bibelens land, og Gud har gitt dette landet og dette folket veldig mange løfter. Jeg vil si det så tydelig, uten Israel, ingen Jesus. Jeg skal si det en gang til. Uten Israel, ingen Jesus. Og uten Jesus, ingen kristendom. Hvorfor tok Gud ut dette folket? Han tok det ut for at det skulle være hans demonstrasjonsfolk på denne jord. Og da er jeg veldig glad for at når det gjelder dette folket, så kan du lese i 1. Korinterbrev i det 10. kapittel, der taler om Paulus løfter fram Israels utgang fra Egypten, vandringen i ørken, prøvelsene, vanskelighetene, utfordringene som de møtte når de dro ut av Egypten og gjennom ørken. Og så står det i 1. Korinterbrev, det 10. kapittel, vers 11. Alt dette hentes som forbilder for oss. Det hentes som forbilder. Det er skrevet til formaning for oss, og så sier han, som de siste tider er kommet til. Legg merke til det. De siste tider er kommet til, sier han. Og når du da ser dette landet på kartet, så er det et lite land. Men det er et land som Gud har knyttet rike løfter til. Det landet der, fra nord til syd, 758 mil, 580 kilometer. Og til dette landet var det Jesus kom. Når du ser på kartet, det vannet som er helt nord, der har du den sjøen som heter Genesaretsjøen. Den sjøen kalles Galileasjøen, Tiberiasjøen, Harpesjøen, Kinneret. Den har mange navn. Og på denne sjøen og rundt denne sjøen er det du leser mange av de under og de lignelser som Jesus gjorde. Dette landet har jeg besøkt og Unni med mange ganger. Unni liker ikke når jeg nevner hvor mange ganger vi har vært der nede. Men nok om det. Men vi har vært der mange ganger. Og i dette landet så er det ingen andre land i hele verden hvor du kan begynne helt nord, det vi kaller på Golan, som er Basan. Og så kan du bruke Bibelen, og så kan du si, her leser vi om det. Går du nedover til Galilea, leser du om alt Jesus gjorde på og rundt denne sjøen. Og så går du videre nedover, kommer nedover til Samaria. Der leser du om mye som spennende. Kommer du videre ned til Judea, og så kommer du videre ned i ørken. Overalt kan du bruke Bibelen, og så kan du si, her skjer det, her leser vi om det, her har vi oppfyllelsen av det. Og derfor er dette landet så veldig spesielt, og dette landet kommer til å spille en utrolig rolle før Jesus kommer igjen. Og da er det viktig å være klar over, hva er det som gjør dette folket og dette landet så spesielt? Hva står der i Romerbrevet? Det 3. kapittel, vers 1 og 2. Der står det, hva fortrinn har da jøden? Og mange sier, jødene har vel ikke noe fortrinn? Jo, skriver Paulus i vers 2, mye på alle vis. Først og fremst, Guds ord ble betrodd dette folket. Det er det som gjør jødene så spesielle. Det er Bibelen vi har fra dette folket. Det er profetene vi har fra dette folket. Det er apostlene vi har fra dette folket.
Det håpet vi har for dette folket. Det fremtiden vi har for dette folket. Det kulturen, moralen, etikken vi har for dette folket. Alt har vi fått ifra jødene. Og det største av alt vi har fått fra dette folket, det Jesus Kristus. Halleluja. Halleluja, det jødisk. Vet du hva det kommer av? Det kommer av Juda. Og fra Juda har vi jøde. Og Juda betyr lovprisning. Så halleluja, det et lovprisningsuttrykk. Tilbake til Juda og jøde. I Matteus 24, Matteus, det 24. kapittel, 24, der går Jesus ut av tempelet. Og når Jesus går ut av tempelet, så det siste gangen han i tempelet før sin død. Og når Jesus går ut av tempelet, så møter han disiplene. Og disiplene, de står og kikker på det mektige Herodes tempel. Og når de ser på Herodes tempel, så sier de, se for noen bygninger, Jesus. Hva det Jesus sier? Her skal det ikke bli stein tilbake på stein som ikke skal brytes ned. Og de undret seg. Så står det i dette kapitlet, i vers 3. Jesus sitter der, og de sammen med disiplene. Så stiller disiplene Jesus 3 spørsmål. Når skal det skje? At tempelet skulle brytes ned? Det vet vi ut fra historien. Det skjedde år 70. At den romerske herren kom. De rev ned tempelet. De ødela Jerusalem. Og de tok livet av 1 million jøder i år 70. Når skal det skje? Det skjedde konkret i år 70. Og så kommer det neste spørsmålet, som rett inn i teksten. Hva skal være tegnet på at du skal komme igjen, Jesus? Hva det store tegnet på at Jesus skal komme igjen? Da kan jeg si deg, det store tegnet på at Jesus skal komme igjen, det heter Israel. Det det store tegnet. Og vi skal dvele en del ved dette tegnet. Og så sier han et spørsmål til. Hva skal være tegnet på denne tidsalders ende? Og hva mener han med denne tidsalders ende? Da mener han det du ser her. Nå det ikke alle som ser det, at vi kommet her til avslutningen av det som vi kaller for nådens tid. Jeg tror vi kommet hit. Jeg tror vi lever i dag på lånt overtid. Vi kommet til de siste dager av de siste dager. Jesus kommer snart igjen. Og da Israel et mektig tegn som viser oss det vi nå skal løfte fram. Vi skal løfte fram mye spennende i møtene som ligger foran, men nå dette tema som vi skal se, hvilken rolle spiller Israel like før Jesu gjenkomst. Og da det slik at dette tegnet, Israel, det tegnet så tydelig, og vi bare må bøye oss for at Gud har en konkret plan med dette folket og med dette landet. Vi kjenner til i 5. Mosebok, det 7. kapittel, så står det «Deg har Herren din Gud utvalgt av alle folk på jorden til å være hans eiendomsfolk». Og i 3. Mosebok, det 25. kapittel og vers 23, der sier Gud «Meg hører landet til». Så det Guds land, først og fremst. Det ikke jødenes land, det ikke arabernes land, men det Guds land. Han sier, det mitt land. Byen Jerusalem, denne byen, sier Gud i 2. Krønikabok, kapittel 6, vers 6, Jerusalem, det min by. Det noen som lærere her inne i kveld. Hva skjer på en skole hvis en lærer favoriserer en elev? Det blir misunnelse.
Og det er noe av det som har vært jødenes problem, når de sier Gud har utvalgt oss. Vi har løftene i Bibelen. Så er det mange som sier, gjør Gud forskjell på folk? Og dette med misunnelse, det har ridd jødene som en mare gjennom alle år. Og derfor har dette folket misunnelse og sjalusi, det har etterjaget jødene gjennom alle årtider. Og det er derfor de har fått beskyldningene Kristusmordere. Var dere som tok livet av Jesus? Det er løgn. Det var ikke jødene som tok livet av Jesus, det var romerne som korsfestet ham. Men hør, det var ingen som kunne ta livet av Jesus. Han gav sitt liv. Frivillig. Så romerne, italienerne, dagens italienere, ingen hadde makt til å ta Jesu liv. Han gav sitt liv, og han gav det som en løsepenge for deg og meg. Det er jo det som fyller oss med takknemlighet når vi betrakter det som skjedde der på Golgata kors. Jesus selv var det som sa i forbindelse med kvinnen ved brønnen. I Johannes det 4. kapittel, vers 22. Hva sa Jesus til denne kvinnen? Frelsen kommer fra jødene. Det finnes ingen annen frelse enn den som kommer fra jødene. Og tenk på det når det gjelder romerbrevet. Mange tror at romerbrevet var det første brevet som Paulus skrev. Det var det ikke. Romerbrevet var det 6. brevet Paulus skrev. Hvorfor kommer romerbrevet som det første brevet i Nytestamentet? For det var så viktig. De 8 første kapitlene, de omhandler frelse og rettferdiggjørelse for oss hedninger. Det er ingen på Færøyene som liker å høre at de er hedninger. Men vi er frelste hedninger når vi har tatt imot Jesus. Men Paulus kunne ikke skrive romerbrevet og vinkle det bare til oss hedninger og glemme jødene. Derfor bruker han 3 kapitler på jødenes frelse, og det er romerbrevet 9. Det taler om Israel i går. De hadde løftene, paktene, gudstjenesten, herligheten. Og fra dem er Kristus kommet etter kjødet, skriver Paulus. Hva skal du høre? Romerbrevet 10 taler om Israel i dag, og Romerbrevet 11, det taler om Israel i morgen. Og hva står det i Romerbrevet 11, vers 1? Har da Gud forkastet sitt folk langt derifra? Romerbrevet kapittel 11, vers 11. Har dette folket snublet for at de skulle falle langt derifra, men ved at de forkastet, så er frelsen kommet til oss hedninger. Du og meg har virkelig grunn til å si takk, Jesus, for denne frelse vi har fått del i. Når du går til Salmene 105, Salme 105, hva opplever du der? Jo, i Salme 105 så møter du i vers 8-14, da møter du pakt, en ed, en rett, en stadfestelse, en evig pakt, en arv og en eiendom. Jeg pleier så å dele det inn i 4. Det første, pakten med Abraham. Det er grunnlaget, pakten med Abraham. Den leser du i 1. Mosebok 12 og utover. Men eden, den er til Isak. Gud sverget med en ed. Og så har du retten. Den har han gitt til Jakob.
Og det fjerde, arven, har han gitt til Jakobs barn, altså jødene. Her har du 4 viktige ting som veldig flott også kunne ta med og dvele ved, og det viktig. Og når du da ser på kartet her, så det jo slik at Israel ligger der med 22 arabiske nasjoner rundt seg. Den forrige regjeringen i Amerika, med daværende Trump og hans svigersønn Jared, de klarte å få til 4 viktige fredsavtaler med 4 arabiske land, blant annet Saudi-Arabia, Emiratene, Bahrain og Sudan. Og tidligere så var det avtale med Egypt og med Jordan. Så 6 land av de arabiske landene, de har avtaler, fredsavtaler med Israel. Men når du ser på det kartet der, det kan vi ikke få delt rundt alt, men alt det du ser med det grønne, også der nede i Asia, det muslimsk dominerte land og områder. Da snakker vi om 57 land. Og 51 av disse landene veldig tydelige på at Israel skal bort. Men Israel kommet tilbake for å bli. Og Israel selve lilleviseren som viser hvor landet, det profetiske landskapet, hvordan det ser ut. Jeg skal ta det med nå til 5. Mosebok. 5. Mosebok. Og der i 5. Mosebok, i det 4. kapittel, så det meget interessant det vi nå leser. For husk på det, nå kan vi ha lest fra 2. Mosebok 6, det har vi latt ligge. Det talene om hvordan Gud skulle føre det ut fra Egypt og inn i løfteslandet. Men her i 5. Mosebok, i det 4. kapittel, beskriver Moses at de ikke bare skulle komme inn i landet, men når de hadde vært i landet, så skulle de drives ut ifra landet. Dette beskriver altså Moses århundrer før det skjedde. Og det interessante er at når Moses beskriver dette, så ligger det cirka nærmere over 3.500 år fram i tid, det som Moses her ser. Tenk på det. Og hør, nå skal vi lese i 5. Mosebok, det 4. kapittel. Så sier han i vers 20, «Men dere har Herren tatt og ført ut av jernovn av Egypt, for at dere skal være hans eiendomsfolk, slik som dere i dag.» Og så sier han i vers 23, «Ta dere da i vare, så dere ikke glemmer Herren, deres Guds pakt, som han har gjort med dere.» Og det var det dette folket gjorde. De glemte pakten, de glemte løftene, og de vendte han ryggen. Og så sier han i vers 27, «Herren skal spre dere blant folkene, så bare en liten flokk av dere blir tilbake blant de hedninge folk, Herren fører dere bort til.» Så sier han i vers 28, «Der skal dere dyrke guder som gjort av menneskehender, stokk og stein, som ikke ser, ikke hører, ikke eter, ikke lukter. Der skal dere søke Herren din Gud, og du skal finne ham når du søker ham av hele ditt hjerte og av hele din sjel. Når du i trengsel, og alle disse ting kommer over deg.» Og så sier han, «I de siste dager», det de dagene vi inne i nå. Så altså, det som Moses så, det gjelder også den tiden vi lever i dag. Så den tidsspenne snakker vi om over 5.500 år siden. Du snakker om en profetisk bok. Det utrolig spennende. Så sier han, «For Herren din Gud», i vers 31, barmhjertig. Han skal ikke slippe deg og ikke la deg gå til grunne. Han skal ikke glemme pakten med dine fedre, som han stadfestet med ed. Dette som Moses så, jo en mektig profeti. Og det ingen som sitter her i kveld som kan si, «Å nei, dette stemmer ikke.» Da kjenner du ikke historien.
Når du leser 5. Mosebok, det 28. kapittel, da leser du om alle velsignelsene som skulle komme over dette folket. Men det bare de første 16 versene i 5. Mosebok 28. Men når du leser resten av 5. Mosebok 28, så taler han om alle forbannelsene som skulle komme over dette folket hvis de vendte Gud ryggen. Det er derfor dette folket, det viser oss 4 sider av Gud. Når du studerer jødene, så ser du Gud er nådig. Tenk på all den nåde han har spandert mot dette folket. Det andre du ser, det er Gud er kjærlig. Når du studerer dette folket, tenk på mye kjærlig omsorg han har vist mot dette folket, tross at de har ventet ryggen igjen og igjen. Det tredje dette folket lærer oss, det er at Gud er hellig. Og dette folket har måttet tatt konsekvenser av det de har stadig brutt Guds lov. Og det fjerde, dette folket viser oss at Gud er rettferdig. Så det han sier, det står han bak. Og dette folket viser igjen og igjen, det det sår, må det høste. Og da er det klart, og jeg tror kanskje jeg nevnte det forrige gang, men jeg er ikke redd for å gjenta meg. For vet du hvorfor det? Når vi preker, vi forkynnere, hvis ikke du sitter og noterer, og du går ut av møtet etter du har hørt preken i kveld, vet du hvor mye du husker? Du husker 8%. Etter 3 uker har du glemt alt sammen. Tenk på det. Men nå er det jo veldig flott, det er mye YouTube og sånn, du kan gå inn og høre og stadig friske opp. Men, skal du høre, når Gud talte om lidelsene for dette folket, så sier han i 5. Mosebok, kapittel 32, også om gasskamrene under siste verdenskrig. Kan du tenke deg? Det står i Bibelen. Og jeg skal lese det 2 steder for deg, hva det går på. Han sier det i 5. Mosebok 32, vers 23, hvordan han skal samle ulykke over dem. Vers 24, hvordan de skal utsuges av sult, oppleve fortæres av feber, giftig sott, og så videre. Og så sier han i vers 25, 5. Mosebok, kapittel 32, vers 25, ute skal sverde, det er krigen som raste. Inne i kamrene, da du gasskammerne, hva skjedde der inne? Skal redsel bortdrive både unge menn og jomfruer, det er dine barn og den gråhårede mann. Kan du tenke deg hvilken lidelser som utspann seg? Og dette ser vi når vi har vært nede der flere ganger i Israel og vært på Holocaust-museet. Og hvis du da går til Esekiel 22, så sier han akkurat det samme. Og han beskriver det enda tettere. For der i Esekiel kapittel 22, så sier han det slik i vers 20. Liksom en samler sølv og kobber og jern og bly og tinn i en ovn, og blåser ild på det for å smelte det, slik vil jeg samle dere i min vrede og i min harme, og legge dere i ovnen og smelte dere. Helt bokstavelig. Er du klar over at gasskamrene som tyskerne bygde i Polen og i Tyskland, de var formet som gravkamre. Tenk på det. Og så kan du da tenke på det som skjedde når du leser i Jesaja, og du leser der i det 61. kapittel, så sier han i vers 3, han skal gi de sørge, de Sion hodeprøyd, i stedet for aske. Og det var jo asken de kom ut av, de som klarte å bli berget fra disse forferdelige konsentrasjonsleirene i Polen og i Tyskland. Ja, jeg skal si deg, dette folket har gått igjennom mye. Nå skal jeg lese noe underlig for deg. Hvis du slår opp i Hoseas, så skal du få greie på når Jesus kommer igjen. Ikke årstallet, men hva som skal skje. Der i Hoseas, i det 3. kapittel, der sier han noe interessant.
Hoseas, det 3. kapittel, og vers 4 og 5. I mange dager skal Israels barn sitte uten konge og fyrste, uten offer og billedstøtte, uten livkjortel og husguder. I mange dager. Hvor lenge har dette folket vært i den situasjonen? Det du ser her, der står menighetene, de har vært egentlig i over 2000 år. Så har de vært som får uten hyrde. Tenk på det. I 2000 år. Men så stiger han. Deretter skal Israels barn vende om og søke Herren sin Gud og David sin konge. Og legg merke til hva vi nå leser. Bevende skal de søke Herren hans gaver i de siste dager. De dager vi er inne i nå. Og så går vi til det 5. kapittelet i Hoseas. Der sier Jesus i vers 15, «Jeg vil gå min vei, og jeg vil vende tilbake til mitt sted.» Det var det som skjedde i Kristi himmelfartsdag når han vendte hjem. Hvor lenge skal Jesus være i himmelen? Det sier han her. Inntil jødene erkjenner seg skyldige og søker mitt åsyn. Og så sier han, i sin trengsel skal de søke meg med alvor. Og hvilken trengselstid er det han snakker om? Jo, det er den trengselstiden som følger her. I den trengselen som jødene og hele verden skal gå igjennom, skal de søke han. Og så kommer det som er selve essensen i kapittel 6 og vers 1. Kom, la oss vende om til Herren, for det er han som har revet i stykker. Han vil også lege oss. Han slo, men han vil også forbinde oss. Og så sier han, han vil gjøre oss levende etter 2 dager. Og når det står 2 dager, så står det egentlig for 2000 år. Ifra Jesus kom første gang, og frem til i dag, er det gått over 2 dager. Det har gått de 2000 årene ifra Jesus kom første gang og frem til i dag. Og så sier han noe meget interessant. På den 3. dagen vil han oppreise oss, og vi skal leve for hans åsyn. Er du klar over at vi er gått inn i den 3. dagen i dag? Vi er gått inn i det 3. millennium. Og vi lever egentlig, for å understreke det igjen, på lånt overtid. Det er ingenting i dag som hindrer Jesus fra å komme igjen. Så spennende og dramatiske tider er det vi er inne i dag. Derfor, det som Jesaja, profeten Jesaja, Jeremias, Hosea, Zakaria talte om for 2600 år siden, er vi midt inne i dag og ser oppfyllelsen av. Og så opplever vi det tragiske. Dette du nå hører, for 50 år siden prekte de mye om dette på Færøyene. For 40 og 30 år siden. Det samme i Norge. Men i dag er det blitt veldig lite. Og noe av dette fryktet Jesus. Derfor sier Jesus, når menneskesønnen kommer, mann han da skal finne troen på jorden. Så det er troen på å forkynne hele Guds råd. Så skal jeg ta deg med til det som viser, når det gjelder dette folket, at det blir så spesielt nå, før Jesus kommer igjen. I Apostelens gjerninger, det 3. kapittel, der står det fra vers 18 hvordan Gud oppfylte på den måten det han forut hadde talt ved profetenes munn. Og så står det her, veldig interessant, hvor Peter står fram, og han er veldig tydelig når han her løfter fram det han nå sier. Så sier han i vers 19, fatt et annet sinn og omvend dere, så deres synder kan bli utslettet. Og så kommer det, for at husvalelsens tider kan komme fra Herren. Og så står det i vers 20, og han kan sende den Messias som forut er utkåret for dere, Jesus. Og så kommer det, han, altså Jesus, som himmelen skal huse
inntil de tider da alt det blir gjenopprettet, som Gud har talt ved sine hellige profeters munn fra eldgamle dager av. Gjenopprette. Gud skal gjenopprette. Og hva betyr det? Det interessante er det, når du da tenker på dette som har med gjenopprettelse å gjøre, så går det på mange områder. Hvis du slår opp i Jesaja 35, hva er det vi opplever i det kapitlet der? Da opplever vi at han sier i det første verset, ørkenen og det øde land skal glede seg, sier han. Ørken, og det er dette som vi kaller for Negev-ørken, skal glede seg. Skal du høre noe interessant? I alle år så mente de det var umulig å finne vann i ørken. Det går ikke an. Årtusener gikk. Ingen tenkte på at det kunne være vann i ørken. Så var det en som satt og las, en messiansk jøde, satt og las. Og så sier han, ørkenen og det øde land skal glede seg. Ødemarken skal juble og blomstre som en lilje. Krokus, jeg har ikke så mye greie på blomster. Begonia og krokus, det er nesten det eneste jeg kan. Til konas forskrekkelse. Men er du klar over hva er det de dyrker i ørken? Blant annet krokus. Så alle krokusene som blir eksportert rundt omkring, de kommer ifra ørken. Men så var det en som fikk fatt i et firma som borret. Og så sier, kan du komme ut i ørken? Vi skal borre etter vann. Så sier han som drev dette firmaet, det har ingen tro på, sa han. Ja, men jeg har penger, jeg skal betale deg, jeg vil bare du skal komme. Motvillig så kommer dette firmaet ut, installerer maskinene og begynner å borre. De borret den ene uka, de borret den andre uka, de borret den tredje uka, fant ingenting. Så sier han som eide firmaet, det nytter ikke, sa han. Dette går ikke. Så jeg slutt av. Nei, sa han. Så gikk han inn. Han hadde laget et telt, en synagoge som han kalte det. Og dette teltet går han inn. Og så sier han til Herren, du har sagt at ørkenen og det øde land skal glede seg. Og du har sagt at i vers 6, bekker i ødemarken, det skulle velle fram. Og hva skal vi gjøre, sa han? Så sier Herren til han, be den mannen å holde på 1 time til. Så går han ut, og så sier han, du skal borre 1 time til. Og så går han inn, og så sitter denne troende jøden inne i teltet, og så ber han. Han var spent. Så går det 30 minutter, det går 40 minutter, det går 50 minutter, og 55 minutter, og så plutselig så kommer denne sjefen som drev og borret, drar gardinet til side. Så sa han, hva skal vi gjøre nå, sa han. Ja, hva mener du? Vannet, sa han, det strømmer jo opp. Hvordan skal vi få det til å stoppe nå, sa han. Og det vannet som de finner her i ørken, vet du hva? Det er så spesielt at det inneholder litt saltinnhold. Og når de bruker det i jordbruket, så gir det 4-foldig avling. Det er ingen av dere her på Færøyene som tør å bruke noe salt i vannet. Gjør det det? Ikke i Norge heller. Men i Israel er du klar? 70% av alle tomatene som kommer fra Israel og blir sendt over hele verden, de dyrkes i det saltholdige vannet. Hvor mange har vært i Israel som er her? Opp med en hånd. Så det er mange som må ta en tur snart. Skal du høre?
når du kommer ned, nå skal vi ned under meg igjen, vi var nede i mai, vi skal ned med en gruppe, og da skal vi være en del i ørken, nå i oktober. Og da skal vi være på flere områder og se de flotte plantasjene, alt det som dyrkes i dag. Og vi kan lese ordrett da fra Jesaja 35, og så kan vi si, her ser du hvordan det er gjenopprettelsens tider når det gjelder i ørken. Og så skal du høre noe mer interessant. Du vet, Israel satte jo i gang å bore etter gass. Egentlig var det olje de satte i gang å bore etter. Og det var her oppe, ut forbi Haifa, som du ser der nord. Der satte de i gang å bore etter olje. Og de boret og holdt på. Og så skjedde der liksom ingenting. Men plutselig, etter lang tid, de hadde søkt i flere år, men plutselig, etter lang tid og flere år, så slo de gjennom, og så traff de ikke olje, men de traff gass. Og Israel har funnet så enorme mengder med gass, og ved hjelp av norsk teknologi, når de borer under gasslaget, kommer de ned til oljen. Og Israel er det landet som har funnet så enorme mengder med gass. Og vet du hva? Det står i Bibelen. Hvis du noterer Jesaja kapittel 30, som dere sier, altså 60, 30 og vers 5. Hva står der? Der står der, du skal se der stråler glede, ditt hjerte skal banke og utvide seg. Og så står det, for havets rikdom skal vende seg til deg, står det. Havets rikdom skal vende seg til deg. Og så står det mer, folkenes gods skal komme til deg. Så nasjoner skal komme til Israel, og da vil jeg si det noe veldig profetisk som skjedde for 6-7 uker siden i Europa. Kommer mer inn på det i morgen. Du kjenner krigen Russland satte i gang mot Ukraina. Resultatet, Russland har forsynt Europa med gass siden 1960. Jeg skal nevne litt mer om det i morgen. Men skal du høre. På grunn av krigen de satte mot Ukraina, så har både Tyskland og Frankrike, som er de som har vært mest avhengige av gassen fra Russland, sagt nei. Så den nye gassledningen som Russland la utenom Ukraina, ned og gjennom Østersjøen og så inn i Europa, den ligger der, men den gassen blir ikke brukt i dag. Og hva skjer? Europaunionen, som har vært så negativ til Israel og stadig fordømt dette landet, stadig kommer med anklager mot Israel, stadig prøvd å boykotte dette landet. For 7 uker siden så måtte EU krype og ydmyke seg, tok kontakt med Israel og spurte, kan dere være villige til å selge gass til Europa? Hva sa Israel? Ja. Og så skrev denne dama som er president i EU, skrev under på den kontrakten, og den gjelder fra 2022 til 2050. Skal Israel levere gass til Europa? Og hør, det er meget profetisk, og jeg skal komme inn mer på det i morgen, for Antikrist skal innlede avtaler med Israel, og det vi så nå er bare en begynnelse på en del som kommer, før Israel kommer til å bryte forbindelsen med EU. Tror du vi lever i profetiske tider? Ser du hvordan det profetiske lyset og det profetiske varder, de lyser som aldri før, og se hvordan hele verden i dag er helt avhengig av dette landet. Og vi må bare da
beundre hvordan dette folket så raus tilbake. I Norge, nå på våren, så har vi noe som heter LO, Landsorganisasjonen. De har 980 000 medlemmer i Norge. Vet du hva de bestemte? De bestemte at de skulle boykotte Israel. Og hun som leder i den norske LO, vet du hva hun sa? Jeg ønsker av hele mitt hjerte at det landet der blir borte fra kartet. Vet du hva jeg sa? Stakkars den norske LO. Det ikke synd på Israel. For Israel klarer seg. Israel har opplevd masse. Når Europa har prøvd å boykotte, så har Gud åpnet så mange andre land og muligheter. Så Israel klarer seg. Men tenk om Israel ville ha hatt samme mynt tilbake mot EU og sagt, nei, vi hjelper ikke dere, nå får dere klare dere selv. Tenk om de hadde sagt det samme til Norge. Sykehusene ville hatt problem. Det meste av sykehusutstyret som i Norge over hele verden, har Israel patent på. Av røntgen, av operasjonsutstyr. Det meste det norske militære bruker, har Israel patent på. Og sånn kan du ta det inn etter det andre. Så dette landet har bare vært til velsignelse for verden, men hva har de fått tilbake? Bare fordømmelse. Hvorfor? Verden misunnelig, for det lykkes for dette folket. Og Gud har sagt det, jeg skal ikke bare velsigne dere, men det skal bli en velsignelse. Og det ser vi hva dette folket har fått bety. Jeg ser klokka går. Jeg skal gå inn for landing. Vi skal ha flere møter, så bare slapp helt av. Jeg er ikke prekesyk, og ikke vi syk heller hvis det ikke preker, så det kan kona beskrive. Men jeg må ta det med, for det så interessant. I Jeremias 31 skal vi gå inn, ta det nå mot slutten. For som sagt, jeg er ikke bekymret for Israel. Men når det gjelder Jeremias 31, så er det så mye spennende. Han beskriver da Judea og Samaria veldig tydelig, hvordan de skal plante vingårder, og så videre, og så videre. Men så sier han et ord som er viktig å legge på hjertet. Og det han sier noe som gjelder oss spesielt i Danmark og i Norge. Og det står i vers 10 i Jeremias 31:10. Der står, hør Herrens ord alle folk, forkynn det til de fjerne kyster. Og hvem er de fjerne kyster? Det er vi som bor der oppe i Skandinavia. Og hva skal han si? Han som spredt i Israel skal samle det, og vokte det som en hyrde vokter sin jord. Gjenopprettelse. Det var mye mer jeg kunne hatt lyst til å si, men jeg skal begrense meg. Nå til slutt. Det som skjer i dag på den åndelige fronten er utrolig spennende. Det bildet du ser her er tidligere statsminister Netanyahu, og så er det en gammel mann der, rabbiner. Når jeg sier gammel, så blir han veldig gammel. Rabbiner Itzhak Kaduri. Du kan gå inn og søke på han på YouTube. For det jeg sier nå er så spesielt. Denne rabbineren, han ble 108 år gammel. Og den rabbineren, han var så anerkjent at du må tilbake nesten til det 16. århundre for å finne noen som var mer anerkjent enn han. Ikke bare i Israel, men over hele verden. Og denne Kaduri, han var ikke noe hvem som helst. Når han døde, så var det over 300 000 i Jerusalem i hans begravelse.
Det er den begravelsen det har vært mest mennesker i. Og han hadde så stor innflytelse. Men det interessante med denne Kaduri, vet du hva det er? Han begynte på sine eldre dager, så studerte han veldig Gamle testamentet. Og han var interessert i å finne alle stedene der sto om Messias i Gamle testamentet. Og han studerte og fant Messias, han fant Messias, og han fant Messias. Og så oppdaget han, og han skriver da, for han laget et brev, og i det brevet så lå denne lappen inne. Og det brevet fikk de ikke lov til å åpne før 1 år etter han var død. Og de visste ikke, og de kjente ikke til, men i det brevet så står det, i 2005, han døde i 2006, i 2005 så opplevde han at Messias, Jesus, kom og viste seg for ham. Og så studerte han, og så finner han ut, når han satte sammen navnet Messias og tok den første bokstaven i de forskjellige stedene som han fant, så kom han til at ut av, når han satt sammen de bokstavene, så kom han fram til ordet Jeshua, altså Jesus. Og når han var død, på dagen 1 år etter han døde, så tok hans tilhengere og spredte opp det brevet. Og så leser de dette, hva han hadde funnet ut, at Messias, det var Jeshua. Og de ble jo himmelfallen. Og mange mente at den lappen er feil. Og skriften ble gransket av skrifteksperter. De måtte bare si nei, dette er Kaduri sin håndskrift. Og det har skapt bølger over hele verden. Tenk at rabbiner Itzhak Kaduri opplevde å se Jeshua, se og møte Jesus. Og vet du hva det har gjort? Det har gjort at mange jøder i dag over hele verden får sløret dratt til side, og de får se ut ifra Bibelen Jesus, altså Messias, er også deres Jeshua. Er ikke flott? I Israel i dag er det et sted mellom 30 og 50 000 Messias-troende. På verdensbasis regner de i dag, de som studerer det og har oversikten mye bedre enn det jeg har, at det er ca. 1 million gjenfødte jøder som tror på Jesus som deres Jeshua HaMashiach, som deres Jesus Kristus. Gjenopprettelsens tider skal komme over dere, og det er det vi ser, og det er derfor du skal være klar over, kommer mer inn på det i morgen, hvilken veldig, når det gjelder jødene og Israel, nå før Jesus kommer igjen, vil spille en svært avgjørende rolle. Og vi kunne ha kommet inn på mange flere ting, og hoppe over en masse. Men jeg må bare ta det med og understreke nå helt til slutt. Og vet du hva det er? Jeg tror vi står foran en tid som Haggai sier. Og hva sier Haggai? Det 2. kapittel, vers 6. For så sier Herren herskarenes Gud, enda en gang, om en liten stund, vil jeg ryste himmelen, jorden og havet og det tørre land. Jeg tror vi kommer til å stå foran store rystelser. Og Hebreerbrevet 12, vers 26 sier, men nå har han lovet og sagt, enda en gang vil jeg ryste ikke bare jorden, men også himmelen. Og vi ser hvordan det rystes i dag i Norge når det gjelder dette med kjønnsidentiteten. I Norge har vi i disse dager en som spiller Jesus som transperson oppe ved Hamar, i teateret der.
Og vi ser hvordan de drar ned det hellige, men de har med en 3 ganger hellig Gud, som ikke lar seg spotte. Derfor tror jeg vi er inne i en tid hvor det også her på Færøyene kan komme til å oppleve at Gud vil ryste disse øyer, først og fremst med evangeliets kraft. Så vi får se bønnebarna komme og bli frelst. Vi får se at Gud igjen sender besøkelsestid over disse 17 øyene her som er bebodd. At Gud igjen vil rekke ut sin hånd over Færøyene. Så får han bruke hva han vil. Og så får han bruke hvem han vil. Og han får bruke når han vil. Og så er det om å gjøre, er vi i stand da til å ta oss av de mange som da kommer til å rope. Jeg skal nevne i morgen kveld, det blir et meget interessant og spennende møte, skal jeg love deg, når det gjelder vekkelse. Mange profeterer om veldige vekkelser. Det kommer til å bli vekkelse. Men det er Israel som kommer til å være årsaken. Du skal få mer greie på det i morgen. Jeg har belegg ut fra Guds ord. Og da vil du skjønne, Bibelen er en mektig profetisk bok som setter ting i det rette perspektiv. Og det du har lyttet til i kveld, er bare en liten innledning til denne helgen for å vise deg at tiden heretter, den er ikke tid til å sove lenger. Det er tid til å gjøre bønner og forbønner og virkelig rope til Gud. Gi oss et væromslag, et åndelig væromslag over Færøyene. Herre, vi vender oss til deg. Du ser hva vi har minnet hverandre om i denne kveldsstund. Og vi ber derfor med forenede hjerter at vi må forstå hva den profetiske klokke varsler. Hjelp oss, Herre, at ingen går ut ifra misjonshuset i denne kveldsstund uten å kjenne at din hellige ånd rører ved hjertestrengene, sånn at vi skjønner det er tid til å omvende oss ifra likegyldighet og sløvhet. Det er tid til å søke deg i inderlighet. Det er tid til å be, forbarm deg, Herre, over øyene her, og grip inn. Velsign de mange forskjellige kirkesamfunn her på Færøyene. La denne høsten som nå står foran, la det bli en innhøstningstid, hvor bønnebarna kommer, frafallene kommer, hjemmesittere blir satt i brann, og du får møte oss, Herre, sånn at vi er brennende i ånden og tjener deg. Takk at du minner oss om og jakt på det profetiske ord, for det varsler tiden så tydelig for oss. Amen. Dere har veldig mange gode sangkrefter her på øyene. Det er fantastisk. Vi skal gjøre det slik. Vi sender ikke bare ut, kaster ut noter. Vi ønsker også å trekke noter inn. Og du har lyttet i kveld. Herren ønsker å legge vissheten og alvoret og situasjonen nedover oss alle sammen. Og han vil gjerne at vi skal forstå den tiden vi er inne i, og gjøre noe med det. Jeg husker når mine foreldre, når de tok et standpunkt og søkte Herren. Vi begynte å vokse til, og vi var vant til på lørdagskveldene at når vi sto opp på søndag formiddag, for å gå på søndagsskole, så sto vinglassene der, og vi skjønte at mor og far de lå liksom litt frempå og sov ut. Men når de ble frelst, da kom vinglassene bort, og da ble det Bibelen som ble det sentrale. Og det ble et væromslag i hjemmet som var så merkbart at vi barn, vi merket atmosfæren fra første dagen. Jesus var kommet inn i hjemmet, og det var noe nytt
som var begynt. Jesus han kan begynne noe nytt i livet ditt og i hjemmet ditt. Han kan gjøre noe akkurat i din situasjon. Han er mektig, men han vil du skal være ærlig og si sånn som du har det til Jesus. Da kan han få komme til. Du vet, når du går til doktoren, så sier du akkurat sånn som du er. Og mange er sånn at de kan godt utøse sitt hjerte for Jesus, og så sier de takk, og så går de. Hvis du hadde gått til doktoren og utøst ditt hjerte og sagt sånn og sånn har jeg det, og det er sånn jeg har det sånn, og verket der og har det sånn, takk skal du ha, og så hadde du gått. Det er sånn mange kristne gjør det. Legen hadde ristet på hodet, så hadde han tenkt, ja, det var godt vedkommende, stakk av gårde. Kommer du til legen, så vil han stille diagnosen. Han vil gi deg hjelp. Og når du ber, så er det så viktig når du utøser ditt hjerte, når du sier til Jesus sånn som du har det, og utøser ditt hjerte for han, så er det så viktig at du gir deg tid, så han kan fortale til deg. Min far, han lå i bønn, og ingen av oss barn, vi har 4 gutter og 2 jenter, ingen var frelst. Og så får min far, etter han hadde ligget i bønn, og han lå der og sukker, så fikk han et ord, et underlig ord. Det står i 2. kongebok, i forbindelse med Elias på fjellet. Der står, i en håndvending sortnet himmelen til. Det var det som skjedde. Og far sa, takk at du skal gjøre dette i en håndvending. Og i løpet av en møteserie, i løpet av en uke, 4 dager, så ble 4 av oss søsken, vi ble frelst. Det skjedde i en håndvending, det som far hadde fått løfte om. Har du fått et ord, så skal du holde fast i det. Og når du har lyttet i kveld, så er det ikke meningen at du skal gå ut og føle deg engstelig og fryktsom og så videre. Nei, vi hører til det folket som har framtid og håp. Vi er på hjemvei. Så du skal ikke gå ut av møte med frykt. Da skal du heller gå fram og si, be til Gud for meg, at jeg må få hvile og fred og kjenne at frykten skal ikke få noe innpass i livet mitt. Men du som er her og ikke har tatt et standpunkt, velkommen til Jesus. Og du som kjenner det ville være godt i kveld om de ville be for meg, ja, så er du velkommen til å søke han. Nå reiser vi oss opp, og så synger de siste verset og koret, og så skal vi avrunde møtet. Siste vers og kor. Og så reiser vi oss opp, og så står vi i bønn. Så er du velkommen.